Navn, dette er egentlig på, ja. Sånn. Nei, det er merkeplater. Ja. Litt vanskelig å... Nei, ser du det? Ta tilbake, altså. Mm-hmm. Men vi har klart å tyre alt sammen, da. Hva den står den der, da? Den står på torpedoveggen, altså under dashbordet. Ja. Der har du merke på den. Ja. Skjønner da har du merke, det er originalt. Der har du motoren, slik som var før vi begynte å gjøre noe. Ja. Akkurat. Han gikk ikke? Nei, han gikk ikke. Da, men vi kunne skru han rundt. Det som var, det var at han... Det hadde ikke utpluggene på han og smørt olje inn på, og så skrudde han rundt. Men slik så han ut når vi begynte på han. Ja. Det er før vi begynte på han. Da var vi maler kan ifra den der platen, men jeg vet ikke. Og dette er egentlig... Tatt unna ifra, det var hvor liksom så ut unna. Mm. Litt dårlige bilder enn noen, tror jeg, da. Ja. Ja, sånn har det så ut. Det som er interessant her, det er jo da at håndbremsen ligger ute på bremsetromlene. Ja, ja. Sånn helt mekanisk den? Det er mekanisk på denne som var, mekaniske bremser, ja. Da ser du jo... Og det er jo kommet gris på også, så de var sikkert ikke så veldig gode. Det kom olje på selve bremsen. Ja, akkurat. Håndbremsen. Ja, altså noe sånn ekstra som er lagt til. Ja. Jeg vet ikke så mye å kjøre på. Men her ser du hvor han vil skytte inn. Ja. Her har hun kuttet. Så han brukte den i flere år, da? Han... Ja, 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 da han brukte den frem til 2050, faktisk. Mm. Eller han lurer på om han dø i. Nei. 2060. Mhm. 67, jeg tror det var da... Overtok han? Ja, da... Nei, da sto han inne der i stunden, og så overtok de han litt senere. Mm. Akkurat hvor tid de overtok han, vet jeg. Mm. Ja. Dette... Ja, så kommer det noen jeg ikke redigerte. Dette er den bilen som jeg kjøpte. Åja. Så den har vi brukt selve rammet av. Ja. Ja. Var den, det var ikke råd å starte den? Nei da, men motoren går rundt, altså vi kan sveide den rundt der også, altså, så den står ikke fast. Ja. Ja, ja. Så den skal vi bruke rammet av, eller har brukt rammet av. Mm-hmm. Så den var vi i Orkdal og hentet. Mm-hmm. Og kjører den i etter det. Hm. Den gikk så lastebil. Den gikk så lastebil? Ja, ja. Mm-hmm. Hvordan fikk du, kom du over den da? Nei, men jeg fant den på nettet, for det var jo leite etter slike ting. Akkurat. Så lånte meg en dyrebil da, så fikk låne en dyrebil som oppe og hentet han med den. Ja, men det fungerer. Og han tørt, det var tørt og godt. Ja. Jeg røste mitt kurs med å kjøre. Ja. Dette, den bilen der oppe, den hadde hydrauliske bremser, ombygd til hydrauliske bremser. Da gjorde de mye i, så, ja, sånn, etter krigen, ja. På 50-tallet, så bygde de om til hydrauliske bremser. Ja. Og det er da vi satser på å gjøre her også, om jeg får. Det er viktig at bremsene er gode. Ja. De mekaniske bremsene, de var ikke alltid... Hvor tid kom de hydrauliske bremsene? Jeg vet ikke hvor tid de akkurat kom. De begynte i hvert fall å bygge om bilene tidligere, altså de som var fra 30-tallet og da med mekaniske bremser. Ja. De begynte å bygge om til hydrauliske etter krigen. Mm. Og igjen opp i 50-tallet. Akkurat. Mm. Så, ja, dette er bare fra Rødland. Med, ja. Da ser det ut som en snekkerverste, da. Vi måtte lage oss en god del reoler der ute for å få dette til. Da er det et hus også de har. Ja, for det var her ute med faktisk høgde bilene, kan du si. Ja. Så, ja, det var ikke mye. Men her er egentlig dekkdimensjonen på. Ja. På bilen, og det var forskjell på frem og bak. Ja. Som du ser, så var den der fremdekket var 6x20. Mm-hmm. Og bakdekket var 8x25x20. Så det er betydelig større. Mm. Ja. Dette er bare inn i torpedoen. Det er jo en del sånne
Men da ser du selv hva merket, ja. Ja, detaljer. Da som den står. Ja. Da som sjassisnummeret står på. Mm. Og så var jeg litt sprukka i rammet som er... Den er forsterket. Ja. Ikke alt... Like godt lys på alle etter seg her, sånn. Ja. Er på Rødland enda, ja. Nei, da var vi på Fammestad, så det er noen som kom inn med dem. Men her er egentlig når vi begynte å ta av bilen litt. Ja. Han sto her da? Da sto han her, ja. Mm. Ja, da gjorde han, for vi tok av kassen her. Så. Det er jo de mekaniske bremsene også. Mm-hmm. Her har du setene. Mm-hmm. Mens de stod i bilen, og under setene det var bensintanken. Ja. Det var den i jern eller stål? Den er stål, ja. Ser ut som den er helt i orden. Ser veldig bra ut. Ja. Der, ja. Setene var bare, lå bent oppe på der, og da holder det, og det er altså vi fyller bensin her. Men bensintanken er så stor som det er? Den er ikke for vel så stor, kanskje. Nei, han er bygd inn i tre. Ja, for at det var bygd på sånn for å sitte opp på. Mm. Men det kan jo hende at det er bygd opp på der at de kortet han inn. Mm. Ja. Og jeg ser jo vulkaniseringen i den tiden. Hva vil jeg si at det er? Ja, dette her er jo vulkanisert inn i. Skiftet ikke dekk, de vulkaniserte vel. Og når de vulkaniserte, hva gjorde de da når de vulkaniserte? Da? Nei, de limte jo ny gummi, kan du si. Det var helt gummi etter der. Det var, ja. Uten luft, så ikke sant? Ja, det var... De hadde slanger inne, ja. De hadde slanger, ja. Ja, i dette. Da var vi også. Ja. Men så kunne de... Da er det etterk som er vulkanisert, så de nytter de godt ut. Ja. Her ser du selve tanken, ja. Ja. Slik som han var festet. Mm-hmm. Så festeanordningene og alt har vi nå, men vi må sette opp en annen plass. Vi kan ikke ha... Bensin under sjåførstolen inn i bilen. Nei. Det er godt sånn. Litt heftig. Det er jo brennbart. Ja. Og lukter sikkert også, til dels. Mm. Det er de selve pedalene. Altså. Ja. Det som er jo veldig rustet, men vi har samlet alt sammen, så nå ser det jo ut så nytt. Ja. Så om det er rustet, så er det mye hatt da. Ja da. Det er sånn overflate. Her ser du gearboxen også, ser du. Han ser ikke slik ut i dag. Nei, den så etter vi har gjort den regn og alt sånt. Såg han oppe på Famusa. På Famusa, ja. Han så helt trykk. Flott ut. Der er batterikassen, egentlig. Ja. Der er pedalen igjen nå. Mm. Litt viktig å ha dette her med når vi skal til å bygge opp igjen. Så. Ja, det er nok. Det er klart når det er demontert, altså. Ja. Her er stigtrinnet slik som det var på han når han var traktor. Ja. Men det er jo dette som var stigtrinnplassen når han gikk så buss over. Så. Ja, men da var han gjerne større. Ja, han var gjerne litt annerledes, altså. Litt utydelig. Men. Dette er jo den rammen som begynte å bygge karosseri på via bakhøvet. Ja. Den har vært hele tiden, jeg bare kuttet han av nettopp. Ja. Så de stokkene har vi fortsatt, og de er friske og fine. Ja. Det var godt materiale. Mm. Da var det eik. De har bygd, ja, det var nok sikkert eik, eller bøk kanskje, og slik at de bygde til å si det. Ja. Ja. Så ser vi da framakselen. Og styre. Ja. Denne går jo bak til snekko som er her. Ja. Styre snekko. Og her ser vi her, så har de faktisk bødd av støye. Styrestøye. Ja, ja. Hvorfor da? Nei, det... Skal det være bødd? Nei, hvis du har full sving på den, så hvis det var bødd, så fikk du hjulet litt lenger ute imot. Men for å få bedre sving? Ja, faktisk sikkert for å få bedre sving. Mm-hmm. Det var ikke så veldig god sving. Dårlig sving i forhold til å bruke til traktor, sikkert. Mm. Ja. Det er mye det samme bilden oppe etter hvert. Ja. Det
egentlig. Ja, da ser du godt hvordan han var. Han var innkortet derifra, der, kan man si. Ja, ja, der er han. Da har han skjøtt om en annen. Ja. Er det bare inn under torpedoen eller instrumentbordet og sånn, mm. Bonnet sier. Mm. Det så litt trøstesløst ut når han så var slik. Ja. Men det var kjekt å få sandblåser da. Det kommer jo til å lære mye gjennom dette prosjektet. Ja, visst kommer det. For da har vi ikke arbeidet med så gamle biler som vi ikke. Ikke så gamle, nei, men det er jo samme systemet som var oppe på 60-70-tallet, kan man si, mye godt. Ja. Det er jo likevel eldre. Ja. Vi fornyer jo ting hele tiden, altså. Ja. Og her ser du egentlig fargen som var på det. En godt røstet farge. Ja. Og der er radiatoren, at vi tok den ut. Radiatorkappe og radiatorhuset. Akkurat. Huset er da til høyre, da? Eller? Ja, det er til høyre. Mm. Så stod radiatoren at innen til den kappen. Da. Ja. Da bruker den, eller? Ja, da bruker den opp igjen. Mm. Men radiatoren, vi må skifte selve cellevevet, kan du si. Da har vi bestilt nytt, så da får vi noe i. Mm. Med hvilken stil. Da har vi tatt av og klart å ta motoren ut. Ja. Sånn så det ut før vi tok han ut. Ja. Da stod vi her, faktisk. Da var det her, da. Ja. Da har vi tatt av hverandre torpedoen. Torpedoen visste jo på denne her. Ja. Så den tok vi ut da først for meg. Vet du hvorfor jeg kaller det torpedoen? Nei. Jeg tenker jo på... Ja, på torpedering. Våpen. Ja. Ja. Men det var jo et skjold mellom motor og... Ja. Og... Passasjerene, eller sjåføren. Ja. Jeg får googla på ordet. Ja, det får jeg gjøre. Ja, jeg vil bare bilde av dette her. Mm. Mens vi demonterte. Mm. Hva er det? Den fordeler han som jeg snakket om, ja. Stempelstange. Her så går byer opp ifra motoren og så opp. Mm. Jeg tok meg bilder av han, hvordan han skal stå når han tenner på sylinderen. Ja. Det er litt viktig at vi får han på rett plass igjen. Ja, akkurat. Skal sette seg sammen. Fordeler han at han begynner på rett plass. Og her ser vi, har tatt opp toppen av han da. Mm. Og det var mye røst igjen, så han hadde veldig mye arbeid for å få ut røsten i vanntrøya, som jeg sier, da så vattnet går i sylinderen. Ja. Hva er vanntrøyene? Vanntrøyene er jo inni jeg ser her. Ja, akkurat. Men, det er kjølevatten. Det er kjølevatten som går inn i mm-hmm. pumpa. Som du ser, så var det godt med røst der da. Mm. Men nå ser den veldig bra ut. Men ikke kom du til inn i dette her? Og... Ja, vi brukte jo stoff her for å løse opp og spyle ut. Og... Ja. En god del med... gammel bek på stemplene og slike ting. Ja. Men det gikk jo rundt, motoren var også skru rundt her. Mm. Jeg ser meg egentlig ventilene, ja. Da har vi jo skiftet en god del av det. Mm. Som du ser her også, så er en del med røst inn i. Ja. Men det er ikke tært hål på noen plass. Mm. Da ser du blotja natt for meg tatt ut av motoren. Mm. Han prøvde å gjøre rent litt på. Ja. Så det var jo så vidt grei å gjøre rent på ytre delene. Ja. Og dette er jo disse dokumentasjonen på at det er samme motor. For så vidt det støypenummeret og dette her. Mm. Så står det her at det er brukt på altså 1920 til 1930. Så det er samme motor. Ja, 20 til 30 er større. Ja. Jeg husker du holdt midt i salg. På en måte er det samme formen de har brukt. Og... Ja, det er sikkert samme formen som de har brukt opp til de motorene. Mm. At de er like det i den perioden. Ja. Så. Chevrolet-marchen her. Ja, da har vi igjen at det er marchen bort. Mm. Nå dekkdimensjon. Så. Måtte nesten dokumentere den. Og her, da var vi flyttet alt sammen ut til
Hammerstad. Ja. Dette er før jeg sånn blåst og gjort noe mer. Det var bare nett når jeg flyttet ut her til. Ja. Og vi bare bruker det i delene så til den gamle bilen. Det er ikke helt like alle delene på den som jeg kjøpte, som jeg kanskje bruker noe til deg. Nei. Så da har du egentlig veldig mye til det du trengte og... Ja, vi har det. Og karosseriet da. Ja, da. Men vi får den til å vare på etter andre til den andre over. Det er jo en av de som har brukt for det senere. Ja. Så dette er vel før vi begynte å samle oss på ting. Og her er et sånt kabinett som er her, blir av sandblåst en god del. Ja, ja. Hva er det her? Det er på Fammestad Råd. Det er sånn utstyr. Ja. Ja, vi får lov til Stora Johan og får lov til samlås her. Driver han med litt sånn samlås her, eller? Ja, han gjør jo rent bil. Da kan du ta hele felgen, lastebilfelgen inn i og blåse inn i. Ja. Da slipper du under dette her sandstøet. Ja, akkurat. Det er alt. Østen på samlåsen. Ja, akkurat. Og her ser vi ferdig sandblåste ting. Ja. Som ligger der. Det er her mer sandblåst. Så det ser helt... Det er annen farlig på den når det er sandblåst. Mm. Og dette fjerde... Det er sandblåst med sånn... Nåkelønne. Ja. Fram akselen. Der er ramme. Ja. Etter med å sandblåst den. Men nå fikk du ikke... Den kunne du ikke putte inn i denne maskinen? Nei, den sandblåste vi ute, faktisk. Ja. Så vi har vel bildet av det her da... Og her er felgene som har sandblåst. Ja. Det har vært ganske bra det, jeg. Det var mye arbeid med sandblåsing. Veldig mye arbeid. Dagevis. Ja. Og flere mann. Her er skjermene, vet du. De har vi jo... De har vi jo sveist en god del på i tillegg. Altså. Vi får kjøpe nye, men de er veldig dyre. Altså. Ja. Men vi bruker gamle så langt som vi kan. Da. Her ser vi at vi sandblåser ute. Ja. Så ute for å samlaste, så kom det et snø på seg. Ja. Da står det med full maske og frisk luftsanlegg som du har å blåse inn. Ja, dette er sånn spesialarbeid, da. Ja. Ja, ser du, mer av sandblåst. Ja. Her var vi begynt å sette ting opp og på litt for å se hva som så ut. Mm. Så her ser du at man setter opp på ting. Ja. Jeg drikker med kaffe. Det er viktig da med sosiale. Ja, hvem er så det her nå? Det er Sigurd Reknes her til venstre, og så Kåre Bjørnevold og Tormod Lindås. Ja. Sigurd Reknes, han... Han er tidligere sjåfør. Han var sjåfør i Indre Nord og BNR. Ja. Så her er han og holder ting mens han sveiser. Så. Han er litt med, han? Ja, da, han er med. Ja, da. Mm. Og han er vel, han har faktisk vært sidemann på denne bussen her, han har vært grinnåpner. Nei. Ja. Ser du det? Nei. Du har hatt en samtale. Sjåfør, ja. Da. Han er nettopp veien her. Ja. Og da var, her har du mer av sånn finretting som du har begynt på. Mm-hmm. Der er mye finretting på dette her. Akkurat. Ja. Her har vi stavlet opp en del for å se hvor det tar seg ut. Ja. Og hva vi må gjøre med da. Fordeler det ikke litt på forskjellige typer arbeid? Ja da, det er jo Tormoden og Kåren, så egentlig er karosserimakere, kan jeg si. Mm. Og mekaniker, jeg er jo bilmekaniker, så. Og du er motor? Ja, jeg som har motor, vet jeg. Vi har det til samblåsning av panseret. Ja. Vi har hatt det ute til syrevasking. Jaha. Så kommer det jo litt rust fremover igjen, så har vi blåst den, så den til høyre er blåst, og den til venstre er ikke blåst. Mm. Men da må man være veldig forsiktig med å blåse, for ellers så begynner det å være varme når du blåser sandet på, kan du si, så blir det varme på det, og da vil det bøye seg. Ja, ja. Lage bunker, ja. Ja, tynt dette. Så dette er for så vidt tynt, ja. Det er jo tjukkere enn i dag, da. Mm. Det er også når man har montert det litt på bilen her. Mm. Tilpasser det. Ja. Så det lar det gå i her. Det er slik som kan se ut, men skal bare ha motorgjennet litt. I tillegg. Ja, nærmer seg. Ja da.
Og den gule da, som går tvers, det er der lyktene skal stå på. Mm. Så det har vi også. Men det er jo også en stabilisator i etter. Ja, den stabiliserer jo skjermen. Henger det ihop eller bitter sammen. Ja da. Ja. Så er det egentlig det samme. Men du ser at det er noe mølspist. Det er sveis da, men det har ikke vært så helt heldig med sveisen. Jeg synes sveis da tidligere. Så. Dette har vært tatt vekk og alt sammen og lagt inn helt nye stykker. Ja. Og det er ganske, det er tjukke skjermen. Så de beholder for sånn ganske bra med sveisen. Ja. Og da er det bare å holde opp en støtfanger som skal på den igjen. Ja. Er det en gammel? Det er en gammel støttfanger. Ja. Ja, ja. Mm. Og her ser du hva den er. Ja, dette er den samme skjermen som viste tidligere. Det er den som... Men det er mye hål i. Ja. Det var ikke den her på om den var oppe. Ja. Det var så gitt. Mm. Da har vi kommet til Annes, faktisk. Ja. Nei, men det var jeg mer... På det bildet. Vi har litt mer bilder, men det er jo på mobiltelefonen. Mm. Så det er ikke lagt inn på. Vi ser...